Thomas, det blir andreplass I Potlimit Omo. Det en fantastisk prestasjon, men klarer du å føle lykke over prestasjonen akkurat nå? Ja, så klart. Å komme på andreplass jo en prestasjon I seg selv, men så klart det jo surt å ikke vinne. Vi vil jo alltid vinne, men det ikke mye man får gjort der. Hva har du gjort riktig I løpet av denne turneringen når du klarer å komme deg heads up? Nei, si det. Jeg har jo spilt mye PLO Cash Games, lite turneringer, men jeg har jo en god sans for hvordan man spiller turneringsboker. Så det har jo vært blandet på en måte kunnskapen min fra PLO Cash med på en måte turneringsboker I Hold'em. Så har jeg funket jo. Det føler at man sitter I hvert fall fra 4-3-handed og inn, så det veldig mange flipper, det veldig mange situasjoner. Er det noen spesielle hender du rett og slett angrer på I dag? Nei, eller kanskje den jeg hadde mot Ted, når jeg var volume for turneringslivet mitt. Jeg tror ikke jeg skal gå all in over der og bare syne, ellers så synes jeg har spilt bra. Så klart det sikkert noen små feil, men ja, synes jeg har spilt bra. Og vi kan forvente at du kommer til å herje I main event også? Så klart. Vi gleder oss. Gratulerer med dagen. Tusen takk. Gratulerer med dagen, skal jeg først og fremst. Gratulerer som Norgesmester I Potlimit Omaha. Hvordan oppsummerer du dagen? Nei, det har vært hektisk. Det har vært veldig spennende. Mye hyggelige folk og veldig mye variasjoner I og med at du sitter I godstim I lang tid og føler du har kontroll. Og plutselig så du litt ut av det igjen. Du blir tatt I en bløff og så går I kurver da. Og så komme tilbake igjen sånn på slutten, det en utrolig god følelse. Man sier gjerne at Potlimit Omo vel de unges spill. Det her denne unge aggresjonen virkelig kommer til sin rett, men rutine, det ganske ordentlig å ha med seg poker generelt. Ja, men jeg nok en aggressiv spiller selv om jeg har året inne, for å si det sånn. Jeg vel kjent for det også da. Hvor mye betyr det å vinne en Norgesmestertittel? Ja, det jeg sa det akkurat til gutta nå når vi var heads up. Få si hva dere vil, gutter, men det en ordentlig nedtur å bli nummer to, det andre igjen to stykker da. For det å vinne en veldig god følelse. Det jo mye snakk om dette I poker, altså det å vinne en titel, det å vinne et trofé, det å kunne gå inn I historiebøkene, kontra det å ta med seg en veldig god utbetaling. Men når du får summet deg og faktisk tatt inn over deg at du har vunnet en Norgesmester øvelse, hva viktigst for deg, tror du? Det trofé, ja. Helt klart. Ja, penger kommer og går. Nei, det er ikke det som så viktig når vi... Sorry. Det å vinne. God følelse. Det noe tidspunkt I denne turneringen som vente spillet for deg, som virkelig, hvor du var satt på en prøve, hvor du, eller som snudde rytmen I spillet ditt? Nei, ikke rytmen, men jeg hadde en veldig god session på et fireveisbord tidlig, og da bygde jeg fra 2 millioner til rundt 4 millioner med å kjøre bord der, det vi sier. For da var det shorthanded, og de var litt short, hadde litt mindre chips og sånn. Og da kom jeg inn på finalebordet med 35% av stacken. Men på slutten så var det jo litt mer bingo da, selvfølgelig. Gratulerer med en fantastisk turnering, og ikke minst, gratulerer som Norgesmester. Tusen takk for det.